Hjertelig velkommen, fred være med dere, og så videre. Hva mer sier de? Hvem? Nei, da man kommer, fred være med dere, og, ja. Og så videre. Det du som kan dette her. Det var et gammelt ønske, var når man møtte folk, og det tror jeg har gjort seg gjenlig i alle religioner, nemlig å ønske Guds fred. Ja, da gjør vi det. Hjertelig velkommen til påskelamtest. Vi har ikke fått en påskelam enda, det veldig mange som i huset. Til her kommer Trond Tursen inn også, han klar for påskelammet. Ja. Så dette her mye, vi har unger som har satt bort for å se på film i et rom, og vi håper at det kommer til å bli en fredfull lammetestsending. Og fem glass har vi foran. Vi har fått masse glass, vi har brukt nesten alle glassene vi har, for det tross alt, hvor mange sånn, 7-8 som skal spise, så noe sånt nå. Mer. Ja. Ja, så det mye som skjer i huset, og det jo kjær torsdag. Og eller kjell torsdag, som det heter i Slømstad. Ja, for der driver jo jakte på noe. Der det ut og plukke blåskjell, ja. Og så det koke blåskjell i Slømstad. I Slømstad. I dag så kommer vi da presentere gjengen som har blitt slengt rundt bordet her for å teste ut hvilken vin som passer best til ham og hvorfor. Min far, Kjell Henrik. Min nabo, Trond Erik, og min andre nabo, Lars, som dere bare kommer til å høre en sånn brumlende bass på. Han har akkurat spist middag, så han var ikke så gira på lam, men han kan hende han får seg en beta for det. Og i dag så det jo veldig stor interesse for denne smakingen. Det veldig mange som har tatt kontakt, og det var noe som, vi bare to, hvilke viner kan vi droppe? Vi burde kanskje starte opp ettersom du sier at det kjærtorsdag i dag. Så jo de fleste nordmenn tar intuitivt sitt språklige følelse og sier at skjærtorsdag, det må vel ha noe med å skjære å gjøre. Tror du det? Men det har, ja, det tror jeg det har noe med skjære å gjøre. Men de fleste ikke klar over at det egentlig et gammelt norsk ord som heter skir. Skir, det skiretorsdag? Skir, og det betyr ren, altså renselsestorsdagen. Og det som var hovedsymbolet for skjærtorsdagen, det var at Jesus vasket disiplenes føtter. Det gjorde han. På skjærtorsdagen. På skjærtorsdagen, siste måltidet. Etter ja, og så kommer, nei, før det siste måltidet. Før det siste måltidet. Men, som da, jeg som var i åpningsbildet, det var jo det siste måltidet. Ja. Altså, jeg kommer til å få konkurranse i dag om å slippe til. Men du er fortsatt i åpningsbildet. Du må kanskje ta og vise fjeset ditt. Oi, jeg trodde jeg trykket. Sånn, der det jo. Så nå kan folk faktisk se oss. Nå har vi pratet masse. Vært så gira, vet du. Sånn, da vi. Vi har vært i gang. Jeg trodde jeg hadde dyttet det, men sånn det. Glemt å trykke. Pass på, jeg. Ja. Tenk om vi hadde vært kjørt den hele dag. Da vi på plass. Tenk om det var mange sikker som forsvant. Nei, det skjer ingenting. Vi hører noen stemmer. Men uansett, da. Og da trengte vi ikke fortelle at vi ikke hadde fått maten på plass også, for nå den på plass. Men den er på plass. Den er på plass. Jeg føler at hvis vi ikke skal bruke 4,5 timer på dette her, så må vi i hvert fall begynne med første vin. Og dette her en liten outsider. Sånn, der var vi. Hørte dere bare lyden vår? Dette en liten outsider. Vi skal til Italias champagne-dal. Oh, ja. Francia Corta. Og hvor ligger den? Den har jeg kart på, så det skal jeg straks forklare. Først så skal man alltid fortelle at når man åpner bobler, laget på tradisjonell metode, så skal man vri på flasken og ikke på korken. Så holder man på korken, og så vrir man forsiktig på flasken, til du sier... Og vips. Gimmick, sier jeg bare. Og der det mye skum, altså. Hvorfor? Fordi at korken kan knekke, blant annet. Det veldig dumt hvis korken knekker. Men den knekker jo akkurat like fort hvis du driver på den. Det sånn, det en regel. La oss følge regelen, og så la vi det bli med det. Her det jo veldig mange som skal drikke vin i dag, så kommer det å bli en del som kommer å hente litt flasker etter hvert også. Vi klare med full sortiment, sier Svein Ole. Veldig hyggelig, veldig hyggelig. Jeg tror det mange som har klare med full sortiment. Og det har jo, vi har jo hatt litt tidlig påskerebus med ungene og sånn i dag, så det har vært, plutselig måtte jeg hjem, og så skjønte jeg at jeg hadde litt dårligere tid enn det jeg trodde jeg skulle ha. Men vi i gang med første vin, og vi
må bare dunke til og fortelle hvor Franciacorta er. Her er det rød område. Vi er litt nord for Brescia, litt sør for Bergamo, rett ned ved Lago de Isiole. Ikke så langt fra Milano. Og der ligger Gardasjøen, det den største innsjøen i Italia. Og Lago de Isiole er vel ikke... Og da må du ikke glemme at du prater, da må du si til venstre for den røde prikken høyre, unnskyld. Du pekte, ja. Og så nå... jeg pekte for min far skulle se. Og jeg faren din. Ja. Ragnhild forteller at jeg drukte boblene allerede, så de er i gang. Men Franciacorta er jo, jeg synes det gøy å ha med, fordi at folk glemmer, folk, når folk tenker på Italia, så tenker de ofte Prosecco, at det de italienske boblene, men Franciacorta, laget på tradisjonell metode, som akkurat den samme metoden som champagne, gjerne med også de samme druene, som i champagne, vil da, du sendte på kjøkkenfest den boblene der, vil da fungere, og for mange også være champagne. Og her snakker vi da samme druer, bare et annet område, samme metode, og heldigvis litt billigere. Mm. Det litt billigere enn champagne. Hvem har ikke sitt nå? Men det var godt. Ja, vi lurer, jeg lurer på, det jo masse som ser på. Det kunne jo sagt for at vi ikke hadde greit å skru på kamera. Er det mange som har lagd lam? Er det mange som har alle vinene, og så videre? Eller er det vi som liksom skal være juryen for dere? Det jo greit å få med. Kan jeg bare smake en kjapp smak på? Mm. Jeg så sulten! Fordi at man sier jo at champagne passer til alt. Men passer det til lam? Det liksom det store. Og veldig godt lam jeg har lagd. Det var kjempegodt. Ja. Så flink jeg. Det, og det må jo også sies at det er ikke lett å spise og halvpodcast, for det har vi prøvd et par ganger. Ja. Eller, ja. Det er litt greit. Live stream. Men friskheten i boblene fungerer jo mot fettet og kjøttet også. Så det er ikke noe, det er ikke noe feil å drikke bobler til eller champagne-metode, tradisjonell metode til... Så syrligheten tar kjøttet, liksom? Eller? Mm. Men, Sven her har alle vinene, så Austevoll er klar. Ja. Åh, det er godt å høre, Svein. Eller Sven. Sven skal være med til Toskana nå om under en måned. Det er ikke lenge igjen. Han skal være med. Han skal feire bursdagen min i Toskana, sammen med deg. Bare noen få uker igjen. Det er bare noen få uker igjen. Så det er veldig bra. Jeg må bare smake litt på disse. Jeg lagde hasselbakkpoteter. Fordi... Ja. Jeg burde ha kontroll på vips oppfordringen. Ja, det er jo. Jo, jeg er dårlig. Jeg er dårlig. Jeg har glemt brillene mine, så jeg ser ikke. Det er 90, 19, 63, 20... 2. 2. Ja. Men, det oppfordrer dere til. Jeg har lagd hasselbakkpoteter. Jeg må bare fortelle, det er litt morsomt. Fordi at hasselbakkpoteter, det var kokken Leif Eriksson. Da ikke han som oppfant, eller fant vinlandet. Ja, det er jo. Men han var kokk. Og i 1953 eller 63 eller noe sånt, på restauranten Hasselbakka i Stockholm. Og da kom han opp med hasselbakkpoteter. Så det er rett og slett en svensk oppfinnelse. Men vet du hvorfor det heter Vinland da, Kjell-Gabriel? For det var så mye vin der. Altså det vindruer, det var så mye druer og grønt. Var det nettopp det det ikke var? Jo, det var masse grønt. For Vinland kalte han det fordi at vin på gammel norsk, da Leif Eriksson holdt på, det betyr slette. Og i disse på Newfoundland-områdene, der var det slette etter slette etter slette. Det var ikke nesten et eneste fjell, så derfor ble det Vinland, altså slettelandet. Ja. Det hadde ikke noe med vin å gjøre. Men det er jo et spørsmål til som er påfallende i dette måltidet. Hvorfor i all verden spiser man lam til påske? Ja, for det bør man jo ikke. Og jo, det bør man jo. Det er jo ikke lammesesong. Nei, men påskelamme er jo et begrep. Ja, men det er jo ikke lammesesong. Gjør det nå? Det er nå, lammer og dyr.
Jeg tror de landet rundt omkring i det. Vi så jo noen filmer nå. April, nei, de, høst, de slakter jo om høsten. Jo, men, ja, men de føder jo. Ja, men de har ikke, de har så vidt blitt, de har ikke blitt født enda. Det er ikke lenge for det. De står klare i fjøset nå. Ja, de står klare i fjøset for føding. Det er greit. Og Tore på Høgeverde. Full sortiment. Bare to, så det blir resten av morgen. Men jeg lurer på om jeg kanskje ligger litt om bak, jeg. For å få beskjed om. Ja. Ja. Det er godt at Høgeverde-folket er på plass. Jeg ringte jo Tore i litt sånn frustrasjon. Han er, driver en Rema 1000. Ja. Og ringte han og lurte på om han hadde lam, og det hadde han ikke. Men han skulle da prøve å sjekke om han fikk det, og han sa at det ville han slite med. Men jeg fikk heldigvis tak i det et annet sted. Og da var jeg stressa, og tenkte jeg, hvordan skal vi ha, kjøre lammesending uten lam? Så jeg kjøpte faktisk to stykk, så vi skal ha både på lørdag og i dag. Og i dag. Jeg tenkte, bare sånn for gøy, så i og med at min far her har vært litt innom litt innom påskelammet, altså hvorfor spiser vi lam i påsken, og det har jo det har du veldig lyst til å fortelle om, vet jeg. Men før du gjør det, så tenkte jeg at vi må tilbake, vi skal jo tilbake til Jesu tid. Altså 2000. Jo, vi skal tilbake til Jesu tid, sånn, ja, for vår del. Og her er, jeg tenkte jeg bare skulle vise hvordan de produserte vin på Jesu tid. Og da tok de da og bygde en balje, som du ser. Med et rør ned, så det sto de da og trampa. Vet du hva det karret het? Nei. Det heter vinperse. Ja, det ser du. Ja. Så da sto de i vinperse, og så lagde de ned, og så lot de det gjære ned der, og så fylte de opp disse krukkene sine. Synes du det var et fint bilde for påskelammets del. Og påske og påskelammet er jo en gammel jødisk tradisjon, min far. Nå skal du få lov å skinne. Ja, det er en jødisk tradisjon, og da må vi huske på at jødene hadde vært slaver i Egypt, i realiteten slaver i Egypt i 400 år omtrent. Ja. Og det var blitt mer og mer undertrykket. Og så er det da, jeg skal ikke ta historien om Moses som blir født og kommer i en kurve og alt det der. Nei. Men så blir jo mot Moses en opprørsfører. En sånn Volodymyr Zelenskyj, ja. For å sette det over i moderne tid, som sier at vi vil ikke være undertrykket. Og da blir det en krig mellom, eller ikke en krig, men en kamp mellom jødene og egypterne. Og det resulterte i da at jødene fikk beskjed fra Gud om at de måtte gjøre seg i stand til å flykte, og det måtte skje fort. Ja. Og da fikk de beskjed om at måten de kunne unngå at dødsengelen kom og drepte deres førstefødte, det var at de slaktet et lam og tok blodet og tørket det på dørkarmen rundt omkring. Og når da dødsengelen kom, så tok dødsengelen livet av alle førstefødte i Egypt, bortsett fra der hvor man hadde markert dette. Ja. Og der er det første påskelammet egentlig kommer inn. Ja, for det var lammeblod. Det er lammeblod. Ja. Og det på gammelhebraisk så heter altså påske Pesach. Ja, og det feirer jødene om dagen. Det feirer de for tiden. Ja, ja. Så det er faktisk litt stress nede i Jerusalem. For det er både det kristne påsken, ja, de har Pesach, og de har ramadan på en og samme tid. Og så var det noe styr her en dag med noen ting å ta med seg. Vi har kylling i dag, solgte alle lommelårene til kundene. Sånn skal det være god business. Jævla med i år også, sier Erik Strøm. Jeg må få med god påske, sier Ole Johan. Og det er Sarsborg, det vet vi jo. Og så er det Jon som har vært inne, og alle viner. Og lammeskank, det er godt da. Vi har byttet vin mens vi holdt på, og nå har vi gått over til en av mine favorittviner fra Kalifornia, produsenten heter Tyler. Vi er i Santa Barbara. Santa Barbara, der har vi vært, ja. Og vi er her, kartet over Santa Barbara. Vi er i vanlig Santa Rita Hills, rett nord for Santa Barbara. Og det som er litt spesielt, hvis dere ser
California-kartet ytterste kart her, så ser vi at det der California går langt nedover, og så det ligger ganske langt sør, men det ligger på en måte som en litt sånn odde ut. Og det som gjør det at alle, i stedet for at alle vindalene nord-sør, at de kan få kveldsol og morgensol, så dalene øst-vest, altså, eller de går rett inn. Oh, ja. Det vertikale, som gjør at de får en helt... Det horisontale, vel? Det horisontale, altså de går rett sånn, så solen får en helt annen effekt. Mm. Samtidig, det ganske varmt i Kalifornien, når vi var i Santa Barbara, og kjørte opp til denne lille danske byen Solvang, og da vi rett i nabolaget, ja, der det bare jobbet meksikanere, og det så ut som lille Århus. Det var ikke til å tro, altså. Det ser ut som Disneyland har lagd dansk by i Kalifornien. Det var 41 grader, men på grunn av at disse dalen går innover fra vannet, ja, så kommer morgentåken inn, og morgentåken gjør at druene blir fuktige, altså kjøler ned frukten, og gjør at de greier å få ikke overmoden frukt, men riktig modenhet på frukten. Så på grunn av bredde, altså dalene går det, i motsetning til at det hadde gått sånn, for da hadde morgentåken kommet og stoppet i fjellet, og ikke kommet seg over første haven. Her går det rett inn hele veien, så de kommer seg godt inn i dalene. Pinot Noir og Chardonnay liksom de store fruktene de holder på med her, og jeg synes dette her, hvis de hadde skulle drukket alle vinene alene, sånn uten mat, så dette her den jeg hadde gledet meg mest til. Jeg synes det en fantastisk Pinot Noir. Men spørsmålet er den litt off når det gjelder lam? Ellers så det jo ganske interessant når det gjelder navnene på hele vestkysten i USA. Det jo da helgennavn stort sett. Los Angeles betyr jo enkelbyen. San Francisco jo oppkalt etter Frans Assisi. Ja. Og Santa Barbara, der har du igjen en helgen. Og det skyldtes jo at det var spanjolene som først erobret den delen av USA. Og som senere ble da innlemmet i USA i 1869, tror jeg det var. Og skal vi smake på det? Vi må smake, ja. Du kan ikke sitte her og tørke ut. Nei, det var veldig viktig. Hva sier du, Lars? Jeg synes dette var... Jeg spiser jo ikke, så jeg kan jo bekrefte det Kjell sier, at dette en kjempegod vin. Ja. En drikkevin. Drikkevin, ja. Kirsebærfrukten, fruktigheten, friskheten. Du kan liksom ikke tro at vi ganske sør i Kalifornien. Masse deilig frukt. Rund, fyldig. Har litt på fat, fått vanilje. En liten dans i munnen. Dette jo en perfekte vin til and. Åja? Ja. Altså, får du and som litt lettere kjøtt, ja, så dette her innertier. Men jeg var litt nysgjerrig på hvordan... Nå har vi en ganske god fløtesaus her. Og den synes jeg den takler ganske bra. Men jeg litt usikker. Jeg tror kanskje at kjøttet... Men and synes ikke jeg lett. I smaken enn den her. Jo, det egentlig det. Det mange som har noen andre opplevelser her. Svein Ole, oppleves lett som en nesten. Vin på nesen. Ikke så tung, mørk frukt. Ja, men ikke så mørke bær. Oi, på masen er den fruktig, og egentlig ikke så mørk bær. Følg med fra Vrådal. Lammet vårt er ikke ferdig stekt nå, så jeg skal slutte å stole på oppskriften. Sånn det. Lammet må stå... Men da kan vinen hvile seg, og så kan du drikke før og etter å smake hvordan faktisk ting forandrer seg. Ja. Men den ikke... Altså, hvis jeg hadde fått det på en restaurant, eller fått det som et gjest et sted, og ikke visste hva jeg drakk, så hadde jeg ikke tenkt over at det ikke funket. Men man vil gjerne ha litt tyngre... druer enn dette her, men litt mer powery. Men det var veldig morsomt, fordi at da jeg forberedte meg til denne greia her, og skulle begynne å tenke hvilke viner skal jeg ha, så gikk jeg og så hva de andre vinanmelderne sagt, hva sier vinmonopolet, og hva sier det ene og det andre. Og de skyter jo i alle retninger. Det liksom ikke en som sier, det denne vinen du skal ha. Det liksom, du kan velge mellom disse 15 forskjellige druene. Eller disse 20 forskjellige områdene. Altså, vi kunne hatt med Libanon, vi kunne hatt med Bordeaux, vi kunne hatt med Chianti, vi kunne hatt med Chile, Malbec, Australia. Altså, det er jo
evindelig med ting vi kunne hatt med, fordi at det rett og slett så sinnssykt mange varianter av lam også. Ja. Så her er det mye å ta i, men det gøy. Men jeg må jo si det, Jørgen Gabriel, at jeg har jo ikke, jeg ingen stor vinekspert, men jeg hadde en helt klar opplevelse da jeg drakk disse litt tunge kaliforniske vinene første gangen. Ja. Det tror jeg var første gangen jeg hadde egentlig en sånn vinopplevelse, at dette her var noe som smakte meg altså. Og det skjønner jeg. Men da er du over til de litt tyngre. Vi er over på den siste mannen, som er en Cabernet Franc. Er det Cabernet Sauvignon? Nå ble jeg litt usikker. Cabernet Franc, jeg hadde rett. Jeg liker det rett. Og det er det USA er så kjent for. Du har jo spurt, ja, amerikansk Zinfandel, det liker du. Ikke sant? Fordi du skal ha power og tyngde. Og nordmenn liker ofte power og tyngde. Men det som har skjedd de siste 10 årene, er at i USA så har vi ofte gått bort fra power og tyngde og over på Pinot Noir og Chardonnay. Vi har laget det hele tiden, men det der trenden går. Vi går mot de lettere, syrligere, friskere vinene. Men det gjør vi sånn generelt av naturlig også. Gjør det ikke i Norge også? Vi i Norge henger litt etter. Vi liker fortsatt Amarone og disse... Ja. Den har tyngre... forandret seg den også, har du ikke? Jo da. Hos noen. Mm. Men klassisk, altså hvis du har en Amarone fra 2005, så er det faktisk ganske ganske tungt. Mye jordbær og bringbær. Ja, altså har disse deilige frukttonene. Det er en nylig vin. Det er kjempegod. Ja. Det er, altså, jeg var så heldig å... Grunnen til at jeg har... Det er Tyler som lager den siste, altså. Grunnen til at jeg har med to... Jeg er så heldig å bli med. Han var i Norge her for to uker siden. Og da var jeg på Masterclass. Da fikk jeg smake gjennom alle. Jeg tror han hadde 12 eller 15 viner som var med forskjellige årganger og litt sånn forskjellig. Og da ble jeg sånn, tenkte jeg, dette her er kjempebra. Jeg må drikke mer Tyler. Smake mer Tyler. Så hvis dere har lyst til å gi meg en gave, så gi meg en flaske Tyler. Synes det er helt fint. Husk at jeg har bursdag 30. april. Og da er du i Italia. Da, nå skal jeg til Italia. Jeg var i Kalifornien. Så du det på grunn av... Nei, jeg trodde du hadde blitt skarp igjen nå. Når du var først. Når du var først. Ja, på bursdagen så er jeg i Italia. Ja. Og ja, for den vinen jeg oppskåpte nå også fra Italia, jeg tenkte at nå begynner senior her å bli redde vinskjeller. Nå er jeg merken. Vi skal... Der, hvis vi skal ha med det litt av det litterære, så husker du åpningsreplikken i Skipper Worse av Kielland? Nei. Vi kommer sent, men vi kommer godt, kunstner. Er det åpningsreplikken? Det er åpningsreplikken, så jeg kommer sent, men jeg kommer godt. Ja. Vi skal nå tusle videre. Nå skal vi bytte plass. Stian er enig. Passer vi ikke best med lam, men uten tvil, den beste vinen er Tyler Pinot Noir. Og så Ole, kommer endringen i produksjonen på grunn av nå stoppa her, på grunn av en ny generasjon av produsenter. Åja. Tenker vi Amarone nå, eller tenker vi Kalifornien? Nei, kanskje egentlig veldig mye viner. Altså, Kalifornien, altså hele verden har jo begynt å bli litt lettere. Men greia er, og dette her er liksom noen skal liksom si at ja, nå skal alle, altså, noen skal være trendy. Og så nå skal vi lettere og syrligere og friskere og ikke så mye fat og så videre og så videre. Men dette går i bølgedaler hele tiden. Og det er moter, trender, hva funker nå, hva funker ikke nå, hva vil folk ha. Nå skal plutselig alle ha pet natt, og så skal de ha naturviner og så videre og så videre. Men vi liker jo de gamle traverne også. Altså, vi synes det er godt med en god kraftkar av en Tempranillo fra Rioja, liksom. Mm. Som har vært lagret noen år. Vi synes jo det er deilig. Men det er liksom... Det står store høyttalere hele tiden og roper ut hva som... Dette er kult nå! Dette er kult nå! Dette er fint! Mens disse høyttalerne tror jeg ikke vi alltid skal
ta alt for mye høyde på. Men det jo sånn med men, all mote. Ja, ja. Med all mote, du kan jo finne en lovmessighet i alle moter. Ta kvinneklær. Det går i sykler, og ja. vi har en stor russisk sosiolog som, jeg tror han heter Sorokin, som har en sånn generell teori på at alt går i sånne trefasesykler rundt omkring, og at det som var en gang, det kommer tilbake i en eller annen form. Ikke nødvendig som kopi, men noe med samme trekk. Ja, Munnbutt skal vi se. Munnbutt er tilbake. Vi skal til Piemonte. Piemonte, det var et deilig sted. Ja. Vi skal til Barbera de Alba. Det var et deilig sted. Vi skal utenfor Alba by. Her har jeg tatt med to kart. Der har vi bodd. Der har vi bodd. Vi er, for å gjøre dette her ordentlig, det største kartet, altså det som er til høyre, er det litt større kartet der vi ser hele Piemonte. Og så har jeg prøvd å zoome litt inn på de forskjellige distriktene med masse fargekoder for å gjøre det ordentlig forvirrende for dere. Men der ser dere at sånn gått over på høyre siden, på det venstre kartet, så ser dere at det står Alba. Og så står det Barbera de Alba, en liten pil inn. Det er et relativt stort område. Der lager de stort sett bare en drue som heter Barbera. Men de lager også litt sånn Nebbiolo og Dolcetto og også av den røde sorten. Men Barbera er også sagt skal være en lammevin. Og når man får den i munnen, vi kan smake over vinen først, har du gjort det? Så kjenner man frukten. For Barbera er typisk fruktvin. Barbera passer perfekt pasta, pizza og sånne litt sånne lett spicy retter. Du har fruktigheten med litt sånne lette kryddertoner, litt tørr i ettersmaken. Kjenner at tungespissen blir tørr etter at man har smakt på den. Du kommer til å spise opp alt lammet før vi kommer gjennom med alle vinene, du, min gamle far. Han var sulten, da. Han var sulten. Vi får sende ut den og få ut noe mer. Vi gi kjøkkenet beskjed. Kjøkkenhjelpen. Vi må ha påfyll. Ja. Aldri si at jeg sa kjøkkenhjelpen, for da kommer jeg aldri til. det er min også, bedre halvdel som er der. Ja. Svein-Erik er på plass nå, litt sent ute. Ja. Bra. Vi har kommet litt i vei. Vi er på Barberaen. Og da er spørsmålet, synes vi denne passer bedre til lammet enn Piemonten? Ja. Det er fruktigheten. Kjøkkenet, er det mulig å få en liten asjett med litt lammebiter på? For det er noen som har vært sultne her. Ja. Men jeg må jo si deg enig i, Kjell Gabriel, om det er for alt jeg kan for lite, det vet jeg ikke, men det at man sier at det er denne som passer akkurat i det kjøttet, det synes jeg er forholdsvis lite sannsynlig. Jeg tror det må være noen kraftige individuelle synspunkter inne i bildet. Men det er det alltid. Ja. For det er noen som drikker Pepsi Max, det er alt. Ja. Og de synes at det synes det er best. Men jeg sier ikke at Pepsi Max er feil. Jeg tror jeg har hørt om en. Som drikker cola til alt. Ja, og cola til alt. Ja, det er han der fotballmannen. Ja, jeg tenkte nå på en litt annen person. Donald Trump? Ja, han skal cola light. Ikke cola zero, han skal cola light. Ja, det finnes i USA fortsatt. Han hadde en egen knapp på pulten hans, der det stod the cola light button, kalte de det. Han trykket på hele tiden, så fikk han cola light hele tiden. Jeg vet ikke, hvilken knapp hvis du skulle velge én drikke? Hva ville dere valgt? Hva skulle vært på den knappen? Vi har veldig mye sånn dilemma hjemme hos oss. Ja, jeg vil ikke ha cola light. Vi har pastinakkpuré til lammet. Passer godt sødmen til de to første vinene. Ja, det tror jeg også. Pastinakk er veldig, veldig glad. Det er veldig, veldig godt. Geilo er delt. Hol kommune er ofte delt. Ja. Der er det, går det ofte den ene og den andre veien. Er det ja, på de to første røde? Ja, men vil dere si at boblene passer bedre, eller er det rødvin vi skal ha her?
Oh, ja, jeg spør dere også. Det ikke jeg i tvil om. Det rødvin vi skal ha. Det rødvin vi skal ha. Men ja. Det veldig, veldig, veldig mange som spiser fine måltider, spesielt østover, og har alltid har bobler. Ja. De har det på alt. Men tror ikke du at det en form for sånn finhetstradisjon da? Ja. Champagne liksom... Ja, kan være. Men, en form for snobberi. Men hvis det det... Hvor langt østover skal du da? Ja, altså veldig mye av de østeuropeiske landene, der drikker man bobler. Russland veldig, veldig på bobler. Ja. Der er det bobler til alle middag. Altså, Putin mener at... Champagne er russisk? Ja. Ja. Og hvis han sier det, så er det helt sikkert sant. Ja, han mener jo så fryktelig mye. Det var det jeg skulle si. Han døpt en myte champagne. Han, ja, helt sikkert gjort det også. Han tikker inn. Ja, han tikker inn, ja. Her sier Sven, åh, se her. Åh, dette er bra. Her får du litt påfyll. Ja, jeg tror ikke han har veldig mye med, men... Jeg kan jo ta den der biten der. Den tåler det. Ja, den tåler det. Men, nå, jeg må ha litt det også. Da kan jeg gønne på, for jeg har sittet ventet. Lars, vil du ha også? Jeg har ikke noe skjett, så det sliter jeg litt. Så. Du kan jo ta skjetten som blir igjen, og vi... Da mangler jeg kniv og gaffel. Ja, da må vi, skal vi rope kjøkkenhjelpen. Lars vil gjerne ha litt noe skjett og kniv og gaffel, han ble så sulten. Da tar du resten da. Nå sa jeg til og med kjøkkenhjelpen. Men nå er det masse som har skjedd i kommentarfeltet her, så nå må vi følge med. Nummer tre passer bedre, synes Sven. Og det er jeg jo enig i. Jeg synes at den begynner å komme seg. Vil Tyler passe til vilsau? Vilsaulår i morgen? Vilsaulår, ja. Ja. Men er da den vilsauen mye mer kraftigere, altså villete, altså vill i smaken, enn vanlig? Jeg har aldri smakt vilsau. Nei, det har ikke jeg heller. Jeg sliter litt med å... Spelsau heter det. Ja. Sliter litt med å si hvor vi skal. Norske ursauen. Men jeg tror ikke, jeg tror ikke Pinot Noiren er den av disse her som har passet best i vilsauen. Det tror jeg ikke. Men jeg tror at den såkalte vilsauen eller spelsauen, det en som har gått ut og spist grønt, lyng og einer og busker. Og det klart at det påvirker smaken da, akkurat som vilsvine. En liten gjeng satt alt for lenge og ventet på lenke i Facebook-arrangementet og endelig funnet vei til gruppen og sendingen. Hei fra Beitostølen, beklager det, Tess Skarlo. Ja, jeg får liksom, jeg må ha det i gruppen, for ellers så blir det... Blir det så borte? Jeg vil jo at disse sendingene skal kunne ses igjen og igjen og igjen. Folk ser jo det gjerne et år etter også, faktisk. Ja. Så derfor er det. God påske til alle. Vi går for 30 000 følgere. Da vet du hvem det er snakket om. Ja, så klart. Are. Are Knudson fra Nord-Trøndelag, som ikke heter Nord-Trøndelag. Det heter ikke det. Det heter det. Ja. Det blir risotto med skav og lam her. Da var Cotteronen en vinner. Det gjorde ikke vondt med franken heller. Nei, for nå har vi begynt med kotteronen. Og kotteronen, det litt armer og bein når man skal spise og ha smaking samtidig, bare så det er sagt. Vi er da i Råndalen, og her har jeg gjort motsatt som jeg gjorde i sted. Jeg tok da close-up-kartet til venstre, og så tok jeg regionskartet til høyre. Og her ser man jo, vi er jo rett nord for Avignon. Avignon? Avignon, og hva skjedde der? Det var noen paver som holdt til der. Hvor mange? År. Fire, tror jeg. Var det ikke syv? Muligens. Jeg tror det var syv. Det er fra 1307. Og var det da de hadde to doble sett med paver? De hadde to på paver en periode. Men vi er da rett nord for Avignon. I da den oransje delen så ligger da Cotteron. Og Cotteron er jo da kjøttets hovedstad, vil jeg si. Bare Senterpartiet stemmer, eller da? Ja, der tror jeg det er masse, masse Senterparti-folk. Nei, de er veldig glad å selge vinen sin ut av landet i hvert fall. Her er det da Syrah og Grenache som er hovedrunde. Og med en gang man får Syrah og Grenache, går forandre frukten seg fra å være den lette Pinot Noiren til å bare dumpe ned på. For vi er ned mot moreller, skogsbær, bjørnebær, disse mørke fruktene.
gjerne liksom nesten så plommete, og frukten er liksom ordentlig liksom, kommet ned I bånd, og den moden, den kraftig. Nå dette en ganske lett kotteron. Ja. Kan være der nede man lager en del også sånn fruktbrennevin på pærerepler og plommer. Det ja, det veldig mye fruktproduksjon I kotteron. Det får man jo mye østover også. Ja. Sven Ole sier at det kommer an på Vilsau. Jeg har gått ute ved havet eller på høyfjellet. Ja. Ute ved havet spiser de mye tang og tare, ja. Så kjøttet blir mer saltsmak. Ja. Ja. Jeg vet at sau som går I, ute I de langgrunne områdene I Frankrike, det har fått en navnet Mouton de Présalé. Altså forsaltet sau. Ja. Nettopp fordi at de går ut, ut og spiser tang og tare og det. Mouton de Présalé. Det visste jeg ikke at du... Man kan snakke fransk. Ja, dette visste jeg ikke at du satt inne med ja, matkunnskap fra... fra... Men her... Sausen ble mye bedre nå, forresten. Ja. Merker du hvor mye bedre ble det første... Den var jo kjempegod, vet du. Det var deilig med lammestek, men jeg forholdsvis sikker på at den de lagde I Egypt for 2500 år siden, da de skulle slakte påskelammet, det var neppe så velfodret og god saus som dette her. Jeg liker at nå kommenterer de med, de driver og kommenterer hverandre I kommentarfeltet. Ja, det går jo kysten, vil Tyler passe da? Hva sier du nå? Nei, det... Dette villammet som går ut ved kysten, ja. Da får den litt salt, men han vil gjerne at Tyler skal passe mer. Jeg tror av de vinene vi har, så ikke Tyler den som kommer til å komme best ut. Enda? Nei. Ja, altså I hvert fall, ja, den Pinot Noir-Tyleren vil nok ikke være den. Ja. For her synes jeg, den kneppet opp enda et hakk her nå. Jeg synes dette her gjorde jo måltidet veldig, veldig godt. Veldig bra. Her det frukt. Det ganske frisk frukt. Og dette en ganske lett å leve kotterom. Her det ikke noe fat. Du vil få frem frukten. Og jeg synes den passer og matcher veldig fint. Lammet her. Og nok en gang vil jeg berømme lammekokken. Lammekokken har gjort en god jobb. Marsjær. Så dette bra. Da det lammelår eller noe stik? Det lammelår. Og jeg liker å... I dag, jeg hadde ikke så mye... Ikke estragon, men... Hva heter den der grønne... Rosmarin. Jeg hadde litt, så jeg lagde det, hvitløk og olje I en sånn mudler. Og lagde ordentlig sånn greit, som jeg penslet hele lammet med etterpå. Følte jeg meg dritsmart. Sånn det med Arne Brimi der. Jeg følte meg litt Brimi, ja. Men av disse to siste føler vi at hvis man går tilbake, hvis man går tilbake på barberen nå, så lukter den nesten litt som kompott. Det lukter litt sånn ordentlig, hvis du lukter på den nå. Det lukter kompott, ja. Ja, det lukter ordentlig sviskekompott med litt lukt på den der nå. Du kjenner, du kjenner sviskene. Ja, ja. Den, altså den lukter ordentlig syltetøy. Sviskesyltetøy. Og jeg lurer på at kanskje, så egentlig burde jeg kanskje hatt de på forskjellige rekkefølge, men... Men, sånn det. Sviske, ja. Men, det jo også et, I tillegg til at det en beskrivelse av en frukt, så det jo også et skjellsord. Sviske? En sviske, ja. Men da du født før Elise Årstad. Det var de som var født under krigen, var det jeg sa. Fordi, hvorfor ble det kalt sviske? Nei, jeg tenker på en musikksjanger, så sviske, det en klassiker som har blitt kjørt om igjen og om igjen. For eksempel Ave Maria og Franz Schubert, det en sviske. Ja, jeg med på, når du sier det sånn,
Men et skjellsord er jo ikke... Ja. Nei, det er i hvert fall ikke noen kompliment å si at den klassiske musikken er blitt en svisken. Nå må du holde... Det er det nye glasset, så nå, ja, litt, nå har du litt styr i... Hjelper deg å holde orden på sysakene. Det er ikke så greit å holde orden på alle disse glassene. Nei. Nå er vi på en skikkelig amerikaner. På Cabernet Franc. Og... Den lukter godt. Den lukter veldig godt. Her står det Bente, langtidsdelt lammebok med potetstappe, ovnsbakte beter, pastinakk og sjalottløk, ingen saus. De to siste røde fungerte best i maten. Sparer resten av Tyler til etterpå, eller biff på lørdag. Ja. Eller annen. Ja, ja, men hvem var Tyler den første Tyler da? Pastinakk er jo en... Har du luktet på den her? Kan jeg få gjøre meg ferdig med den der pastinakken? Først, ja. Og pastinakk, den vokser ikke nord for Oslo, altså. Den gjør kanskje nå det når varmebølgene forandrer seg, men før da, din farmor... Min farmor, Martha. Ja, hun var jo jobbet i delikatessekjøkken og serverte mye pastinakk. Hun fortalte det var en ting som finere fruer på Frogner gjerne ville ha. Og så var det da at den gode Arne Nordheim, komponisten, ja, sammen med Ferdinand Finne, de var nede ved Kragerø. Det var et av de stedene hvor det dyrket mye pastinakk. Og da var Arne Nordheim der nede, og da skrev han en kvartett, strykekvartett. Mm. Og så sier Ferdinand Finne, ja, hva skal du kalle den da, Arne? Ja, det vet jeg ikke, sier Arne Nordheim. Ja, men vi dyrker jo så mye pastinakk her nede, sier Ferdinand Finne. Ja, men da kaller vi den for pastinakk-kvartetten. Så hvis noen av dere har hørt pastinakk-kvartetten, så vet dere at den er Arne Nordheim, modernisten, og kulturpersonligheten Ferdinand Finne. Det var han som skrev boken «Veien ble til mens du går». Nordheim bodde i grotten, gjorde han? Nordheim bodde i grotten. Trond og jeg har sunget Nordheim-musikk. Ja, jeg rek igjen. Ja, Nordheim strek igjen. Det var veldig mye plingplong. Og det var vanskelig. Jeg husker vi har måttet ha til en sånn stemmegaffel, og fordi det var så vanskelig å finne tonen. Det vil jeg tro. Fordi at tonen var helt unaturlig, at den skulle være der. Ja. Ja. Da er vi kommet til Ludi. Vi er nå i Kalifornien igjen. Skal vi se på fatteren og han... dette her. Mubarné. Det var godt. Her er det ett bær som kommer imot deg med barndomsminner. Ett bær. I Frankrike kaller vi det cassis. Du som er så opptatt av å være fransk. Nei, jeg er ikke opptatt av å være fransk. Mm. Her er det solbær. Her er det solbær, og vi er i... Ja, det tror jeg du har rett i. Ja. Nå skal jeg ta frem et litt... jeg tror jo... Jo da, skal jeg ta frem et litt annet kart. Det er det samme område som vi var i stad med Kalifornien-kartet, men dette her er turistkartet. Vi er i Santa Ynez, som vi ser vi er ganske langt inn i landet. Tyler-familien holder til i Lompoc, som dere ser ytterst, og så ser dere Santa Barbara. Når du sier Tyler-familien, er det T-Y-L-O-R? Det er E-R. Ja, Tyler. Tyler. Og Tyler, ja. Ikke Taylor også. Nei. Og her, det dere ser på nå, dette kartet er litt morsomt, fordi at alle de grønne, som du ser øverst, er da wine tasting areas. Og da er de forskjellige byene, Lompoc, Santa Barbara, Santa Ynez, og så videre og så videre, har da Solvang har da wine tasting areas der du kan komme da og smake vin. Jeg er litt usikker på om, jeg tror ikke det er sånn som mange steder at du får gratis vareprøver, men du kan kjøpe for noen, du må kjøpe noe, bruke noen dollars, ja. Og så får du da en vareprøve og smake gjennom vinene deres. Det opplever man jo mange steder. Hva sier du, Lars? Jeg sier fantastisk. Ja. Lukt og smak på det til landet. Nei, nei, sånn. Og så det er noe med at sausen vår er ganske tung blitt nå. Ja, den er fløtete. Fløtete. Og det med den sausen og... Ja, nei, eksplosjonen i munnen her. Den der,
virkelig bra. Dette her. Svein Ole, har vi noe også? Ville jeg nok gjort en vurdering ut fra syregehalt. Syregehalt. Ja. Tyler, vil, som alle pinoar, eller spetbegunner, passer bedre til kylling. Han mener vel høns, kanskje, ja. Og han. Muligens også skogsfugl, om du har en tung pinoar. Han er helt riktig. Og her, god påske fra Granka. Her står det okser i oppå på menyen, og så har først Neas svart, og så har da, som er da olje og energi, som er strømselskap i Kristiansund. Og så fant Bård at han kanskje skal skrive som seg selv. Ja, du skjønte uansett, Bård. Takk for fruen. Synes det var hyggelig at du sendte en snap der dere åpner bobler på verandaen og gratulerer henne med ny jobb. Bare så det er sagt. Det er sagt en alt i moro med ny jobb. Ja. Men her er det... Altså, dette synes jeg er... For hva synes jeg er... Det er knallgod vin. Morsom vin. Altså, dette er en amerikaner... Altså, når folk tenker USA, så tenker de litt sånn der... Zinfandel på de mørke, eller de tyngre vinene, blendviner, og så kommer denne Cabernet Franken med denne solbær-saften. Single grape. Ja, og så kommer den inn og gjør at du kan lukte deg bort i en time, og bare kose seg og minnes om den modne solbæren. Som du har utenfor husrekka ditt. Som jeg aldri plukker. Jeg plukker dem. Ja, det er du som plukker. Det er du som plukker. Ola Valla, dere koser dere godt. Riktig god påske. Ove Valla, mener jeg. Han holder til i Brønnøse. Ja. Der har det vært en del ganger nå. Der har det vært en del ganger. Og er en odd fellow der oppe også. Og han er en av våre logebrødre. Ja, det er helt korrekt. Ja, det er helt korrekt. Så hyggelig da. Sitter han og ser på? Ja, han sitter og ser på. Så han ser hvert fall tilsen. Det er jo det. Skål. Hyggelig å se deg. Ja. Vi sees med neste korsvei. Jeg kommer gjerne en tur til Brønnøysund. Ja. Og hvis du er i Spania, så er det selvfølgelig Rioja-tingen. Ja. Er det i Brønnøysund du har blitt lokket ut på tur? I Brønnøysund er jeg ofte på tur. Ja, men også på gåtur. Og gåtur også. Mot en høyde, på en måte. Mot en høyde? Ja. Det var ikke en høyde. Ja, du tenker det. Ja, jeg var inne i Trollhatten. Ja, høl! Jeg var i høl i Trollhatten. Ja. Ja, men det må jo være... Kjell Gabriel, nå, la oss nå være precise. Det heter ikke Torghatten. Det heter ikke Trollhatten, mener jeg. Det heter Torghatten. Torghatten, sa jeg ikke det? Ja, du sa Trollhatten. Gjør det? Ja, du har sett. Jeg trodde jeg sa Torghatten. Så sliten var den å komme opp dit. Så. Gikk gjennom hele hullet og tittet ut på andre siden. Og så vi... Se, der er en øy. Det var spennende. Og så ser jeg om den øya beveger på seg. Ja, det er en ubåt. Så var det en ubåt som seilet forbi der. Så var det da... Stod den noen... ubåt observert i lokalpresset da. Så de følger med der oppe. Så veldig hyggelig. Skål tilbake, sier jeg. Her kommer de. Cabernet Franken, mitt klare valg. Har lår fra Vilsau ute fra Austevoll. Nå skjer det ting her. For at, vi har Sven fra Austevoll også. Skål tilbake. Skal prøve å få dere opp til Brønnøysund. Fem voksne som ikke er enige. Barna mente at solen må funke til skank. Ja, for nå er vi på en måte... I mål, og i og med at det er selveste skjærtorsdag, så skal vi ikke holde på sånn alt for mye lenger, men vi må jo begynne å samle oss inn. Skulle så, vi vurdere om å skifte navn på skjærtorsdag? Ja, det tror jeg ikke vi greier å få til. Til renselsestorsdagen? Da skal vi jobbe hardt. Jeg vil gjerne se den lokalpressa. Ja. Men de har begynt i Slemstad, som sagt, med skjeltårsdag. Men det har vært. Ja, og det har vært en tradisjon der veldig, veldig mange år nå. Jeg vil si i hvert fall 20-30 år. I hvert fall, det har vi ikke enda lenger. Er det noe spesielt? Men driver du ikke med noe som fyrverkeri og gode blåskjels? Og brennende blål og styrer og herrer på? De har en fin dag ute med sjøen der og koser sjøen. Nå kommer jo denne Stillehavsøstersjøen. Bra greie. Det er sikkert flere andre varianter på rundt om forbi i dette ganske land. Nå jobber jeg her for å finne meg og smake gjennom hva
rekkefølgen. Ja. For å se om det det litt vanskelig for deg, Lars. Ja, nei, men jeg har en formening om at jeg kan telle meg, hvis jeg får lov til å starte, så ja. Teller jeg 5, 4, 3, 2, 1, nedover egentlig. Mm. Skal du pelle på oss selv? Nei. Hva begynner, hva er den som du mener minst passer til? Ja, jeg har ingen tvil om at den der champagnen, den hører ikke inn med dette. Ok. Lars? Ja, det vil jeg si. Jeg tok jo stigende av det. Og meg? Ja. Du er her, du også. Ja, de to første er litt usikre på. Altså, boblene er gode. Ja. Jeg liker rødvin. Ja. Så da er den bra. Men det er gode, ja, det er gode bobler. Og så er jeg litt usikker på 1 og 2, tror jeg det var. Det var det 2 og 3. Jeg må bare komme igjennom. Men. Ja. 2 og 3 er røde, ikke sant? Ja. Men jeg synes jo at 5-eren var nydelig. Den er helt super. Den ja. Sitter godt i munnen. Og så Ludin er forløpig. Det er toppen, da. Ja. Jeg lurer på 5, altså best, dårligst, eller dårligst, det er feil. Best til den som passer minst. Men la, ta det først. Funker alle vinene til land? Ja, det synes jeg. Ja, det skulle klart. Vil du, er det noe som skar seg? Nei, ingenting som, ingenting som gjorde seg bort? Ikke skar seg. Nei, så da sier vi at alt fungerer til land på et nivå. Ja, ja. Men også noe da, fungerer når du kan sitte og er så heldig og har alt sammen. Ja. Så merker jeg bare, fy faen hvor mye bedre det ble med en femmer. Ja. Så utgangspunktet er veldig bra. Jeg har funnet da 5 viner som fungerer på hvert sitt nivå mm. til det, og ingen hadde blitt sure eller vondbråten eller reagert på, dette er jo ikke bra. Ingenting har krasjet. Selvfølgelig var lammet utmerket, lagd av en lammesjef selv. Ja. Skåret av en ikke-sjef? Ja, så på han Jamie Oliver. Og han viste meg 3 forskjellige varianter på YouTube, så da tenkte jeg, ok. Jeg tok den, men altså så tok jeg den der olje, den blandingen, tok jeg fra en annen, så jeg har lest flere. Men jeg tok den som hadde, den jeg hadde dårligst tid på, for jeg hadde litt dårlig tid. Men ja, så må vi da, alle er enige at boblene, på en måte, i og med at vi er så glad i rødvin, så velger vi det bort. Ja. Ja, da står vi med rødvin igjen. Og her kommer da, vi kan ta, som matvin til kjøtt, stemmer på Barbera, sies det oppe fra Høge Varde. I Larvik synes vi Barbera var vinner til lammelår, men begge amerikanerne imponerte oss. Oi, her kommer Sønn, ja. Og da er vi på Gjerdrum. 4, 5, 1, 3, 2. Altså 4 var da Cotteronen, 5 var Ludin, 1 var boblene, 3 var Barberan, og 2 var da Pinot. Men Sven? Sven kommer med 5, 3, og da er det da Ludin, Barberan, ja. Cotteronen, Pinot Noiren og boblene. 1, 2 og 4 er med i drikkevin. Men vårt tilbehør, honningglaserte grønnsaker og pastinakkbrune, 4, 5, 3, 2, 1, var tømt før lammet. Nummer 1 var tømt før lammet kom på bordet, sier Ragnhild. Men det kan jo hende sånn som pastinakken tar litt grann av smaken som de ikke har sittet. Ja, det kan være enig. Ja. Og her var det jo litt fritt fram. Altså, hva lager du selv? Altså, jeg skal ikke overstyre andre som en kjent realtid. Det var Nordmelland på Gjerdrum. Gjerdrum, ja. Ja. Altså, jeg vet at pastinakk var en sørlandsgrønnsak i sin tid, ja. Som ikke vokste nord for Kristiania eller nord for Oslo. Ja, det sa du just da. Men nå er det jo et spørsmål om, om de har dyrket den i Gjerdrum. Ja, som mat er det. Så flytter det seg så tidligere, så tror jeg tror det var bare på Sørlandet man hadde pastinakk. Drivhus. Ja, drivhus er det. Han som bestemmer på Gjerlo går for amerikanerne. Takk for kongesmaket. Ja. Jeg vil si 5, 4, og så er jeg litt usikker på 3 og 2.
Jeg klarer ikke helt å bestemme meg. Så jeg sier en dobbel tre, og så bobler utenfor. Ja. Hva sier du? Du har en del tredjeplass. Jeg sier at akkurat I dag så tror jeg vil si at jeg sier det siste alltid det beste. Ja. Og så kan du si at jeg har ikke noen så store formeninger om hvem som to, tre og fire og fem, men denne var for meg den beste. Ja, det var nydelig da. Kanon. Jeg tror Lou, de har fått en ny fanskare her. Jeg tror faktisk at jeg kjører 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Vil du ha hvitvin? Boblene går på utsida, så de må bare være på utsida. Det begriper jeg ingenting. Ja. Men Trond, da har vi kommet til... Det hater jeg nå. Ja, hva koster dette her? Vi kan begynne med boblene. Mm. Og da må jeg ta litt sånn på sånn gehusken. Gode bobler fra... Ja. Fra Jakarta. Da vi I Italia. Italia. Ja. Lagd på tradisjonell metode, 135 kroner. Litt mer. Ja, jeg tror det 260-ish. Ja. Den koster. Det sånn cirka. Det jeg lever. Cirka. Ja. Pinot Noir fra California. Tyler. Tyler, kjent merke. Blitt. Ja. Pinot Noir. Veldig god. Mhm. 210 kroner. Jeg tipper du opp I 260 der også. Aner ikke. Ja. 300 og... Jeg tror det 350. Altså, rundt 350-ish. For den? Ja. Det derfor jeg ønsker meg til bursdagen min. Men det en bra solo I. Ja. Det mulig å få de to røde tilbake, så vi kan få prisene på det? Cyril? Kunne jeg få flaskene på de to røde tilbake? Kjøkkenet? Kjøkkenet? More. Men jeg også... ja. Nå får jeg litt vondt av Tyler vinn, fordi jeg vet de gode. Ja, jeg skal dobbeltsjekke nå, bare sånn for å være helt bastant. Og da bruker vi selvfølgelig verdens beste app, Vinmonopol-appen. 3,34,90. Det vil si 3,35. Ja. Jeg bommer på hundrings. Det helt krise. Så har vi Barberan, Trond. Ja, det en god vin. Nydelig vin. Ja. Er vi I høyt prissikte? Kan jeg spørre om det? Jeg kan få lov til å tippe om. Ja. Jeg tror vi går litt ned I pris. 280. Okay. Ja, ish. 280. Mm. Barberan, 189. 190 kroner. Så har vi Cotteronen. Den har vi til med skrukork. Så... Ja, Cotteronen, fransk. Nei, jo, fransk. Ja, det fransk. Ja. Det var nummer 4 vinen, det. Ja. Den likte jeg veldig godt. Ja. Den ville jeg betalt mye penger for. Hvor mye ville jeg betalt for? Hvor mye ville jeg betalt for? Jeg ville gitt 340 kroner. Lars? Jeg tipper den ligger I lemne med Tyler. Altså Cotteronen? Ja. Ja. At den ligger... At de to på samme, likt på prisstigen. Ja. Så da ble du betalt. 340 var det du sa? Ja. 160. Oi, sånn. Ja, det betalt lett. helt lett. Enig. Helt enig. Det må være hyggelig kunder. Ja. Og så Ludi. Siste. Den siste. Det var en Tyler det også, var det ikke? Det fra samme produsent, ja. Tyler. Nydelig vin. Siden den andre ikke kostet... Den kostet jo mye. 340. Ja. Da må den koste mer. Hvis ikke, så skjønner jeg ingenting. Fordi jeg likte den bedre. Ja. Det var en nydelig vin. Jeg vil si 480... Nei, jeg kjøper ikke vin som dyrere enn 500 kroner. Så jeg sier 480 kroner. Men hvis det dyrere, så det kjempefint. Så det jeg glad for det. Her gjemmer den ikke seg bak merkenavnet. Det sant da. Det har jeg ikke tenkt på. Så jeg lurer litt på om den, her litt sånn der, den kan gå alle veier, ja. Så jeg, men jeg har lyst til å gå litt nedover. Ja.
at vi er på den der 280, altså rett under 300 kroner. Ja. 321. Hva er det jeg setter mest pris på her? Fy faen, du får deilig penger for 321 kroner. Ja. 321 siste. Ja. Da må jeg jo si at den andre traileren ikke trekker blink i det hele for meg. For den koster 10 kroner mer? Ja, ja, og så smaker den ikke smaken. Og der har du et kjempepoeng. Ja. Fordi at her i Ludin så har vi en Cabernet Franc som bare omfavner deg med frukt og kjærlighet. Ja. Og tydelighet. Det er en ganske stor vin. Det er ganske mye smak. Den har mye fat. Altså, den er sånn der, altså, du bare danser. Du kjenner at den bare koser seg i munnen, og du har lyst til å drikke i hvert fall 2, 3, 4, 5, 6 glass til med en gang. Mens Pinot Noiren er jo lettere, friskere. Men hadde vi ikke hatt lam, så tror jeg kanskje du hadde hatt en annen oppfatning. Ja, men det var det smak til lam, da. Men nå er det smak til lam som var tingen. Men jeg må si Tyler-vinene, altså Ludi, Tyler, og de har Pinot Noirer til både 800 og 900 kroner, og 1200 kroner på polet. Synes jeg er veldig, veldig bra. Men jeg synes Ludien er en liten sånn skatt for seg selv, som jeg tror det er veldig få som vet om. Heldigvis er den inne på ganske mange pol. Men Ludien si. Er sånn, det er sånn, jeg tror hvis du gir bort den i gave til noen, så har du, det er litt sånn, oi, det var godt. Og jeg må jo si det. Tusen takk for at du liksom introduserer det, ja. Fordi ellers hadde det gått, sånn som han, Ove, sier, trodde at Tyler skulle vinne. Du gjør jo på en måte det, en Tyler. Ja. Men den er jo ikke en Tyler. Nei, det er ikke en Tyler. Det er faktisk noe som jeg i hvert fall trives bedre med. Ja. Tore sier at Tyler-vinen blir litt for tynn og rar for oss. Ja, i hvert fall til land. Så blir Tyler Pinot alt for tynn og lett. Og den er jo den, dette er jo inngangsvinen altså, til 300 og... Han har ikke noe villere vin. Dette er det letteste han har. Skal vi ikke kaste inn et ord om kjøttet her da? Lammekjøtt er jo ikke en tung, rå biff. Nei. Den er, men det er men når den er krydret sånn som Kjell jobber, ja. Så blir det mer umf. Og så blir det sausen til og sånne ting. Jeg vet ikke, nå har jo kjøkkenpersonalet sikkert spist opp restene. Men det var jo 3,5 kilo. Å lage litt hjemmelagde lefser og lage lammekebab i morgen. Perfekt. Høres ut som en... Men hva slags vin vil du valgte da? Og lammekebab, da blir det mer spicy. Mm-hmm. Og da er det ikke lamme, har ikke lamme noe å si lenger. For da er det plutselig spicinessen som kommer. Og jeg tror at Cotteronen ville være vinneren da. For, at, ja, for den er på en måte krydret nok og fruktig nok. Fordi at får du for... Altså, hadde du kommet med Bordeaux og sånne ting, så blir det for tungt i bånd. At da vil spice nesten bare ødelegge med Cotteron. Ufatlagret Cotteron med masse frukt. Tror jeg kan være lammekebab. Men alltid i denne sammenhengen, hvis man ikke skal snakke om at det er den vinen smaker til det kjøttet, ja. Så vil man vel generelt stå overfor at det er visse ting. Det er altså sånn som lammekjøtt er jo ikke et saftig, tungt, storvilt. Det er jo et lett kjøtt, ja. Og da vil du altså ikke føse med opp en sånn fryktelig tung affære, okseblod nei. Og den nei, slags. Nei, det er ikke noe bekaver fra Ungarn her. Og, men det som vi har sett i dag er jo det at det å sette vin til mat er av og til kjempevanskelig, men i dag så var det veldig lett, for alt funket jo. Det var ingen krasj ja, nå. Det var ingen krasj. Ja, da den der champagnen. Jo, nei, du må gjerne komme fra Italia, men jeg synes ikke det passet i det hele tatt. Du drakk opp glass i hvert fall. Ja, det har jeg gjort, men det har ikke du gjort, så du mener vel det samme som meg. Ja. Men uansett, tusen hjertelig takk for at dere har hengt med. Dette synes jeg har vært en kjempefin smaking. Ja, det gikk kjempefint. Og da er det jo bare å forresten av dere bare feire påske og nyte stillheten, freden og så videre og så videre. La påske stillheten. Og så er det å huske at påskelammet har faktisk en 3200 års tradisjon. Ja. Og jeg hadde påskequiz her på Peloton på tirsdag, og da stilte jeg spørsmålet som nå min far skal få. Hvordan går andre vers på påskemorgens lukkesorgen?
Den var jeg ikke forberedt på. Jeg kan ikke huske. Redningsmannen er oppstanden. Yes, det er redningsmannen er oppstanden. Takk for vinsmaking, sier Bente. God påske, sier Ragnhild. Tusen takk, sier Erik. God påske, Sven. Vi ses snart. Husk Vips, folkens. God påske, alle sammen. Jeg hadde alltid litt bonus på 90-19-63-22. Det synes vi er... Jon hadde vært her. Helt, men, måske, Jon hadde vært her, hadde han stått med sånn eget sånn poster på den. Påsk. Ja. Glad påsk. Glad påsk. Ja. Ingen av oss har vært i Strømstad i dag, så da har vi oppført oss ordentlig. Ta vare på deg selv. Og vi skal kjøre mer livesmakinger fremover. Veldig morsomt å kjenne forskjellen på disse vinene. Spennende for en hyggelig stund. God påske, sier Tore. Mannen, gladgutten, som jeg tror farmor. For han driver Rema-butikken på Nesbru. Lurer på om farmor... Altså, det var jo sjefen som ja. Din... Men jeg er litt usikker om Tore begynte... Ja. Var sjefen etter sjefen. Ja, altså, men altså, du vet at farmoren din døde i 2008. Ja, og hun var vel ikke der etter 2003, kanskje? Ja, det tror jeg hun var. Ja, jeg tror hun var der da hun var sånn 2005. Ja. Ikke 2005 da, men 105 år. Ja. 105 år. Da var hun borte der. Det var den eldste i butikken. Uansett, god påske. Ta vare på deg selv, og så ses vi på den andre siden. Hvis det noe som heter andre siden etter påsken, er nytt å gå til siden. Det er ikke noe som heter rompåsken, vet du. Tredje, femte, sjuende påskedag og trettende dag påske. Gjøsene har en påskefeiring som varer i 8 dager, oktaven. Oi. Oktaven. Her burde noen Kristelig Folkeparti, stengt på Kristelig Folkeparti, kanskje du kan få ut noen ekstra fridager der. Vi feirer påske og venter på pinsen. Ja. Ja. Vi ses i hvert fall, og ja, ett dobbeltnummer igjen til Toskva Natur. Så gå inn på Facebook-siden og gå øverst, så finner dere det. Takk for nå. Ha det bra.